Takk for det, ordstyret og kjære landsmøte. Først tusen takk til våres fantastiske Trygve og den ikke mindre fantastiske Marit. Det er inspirerende å høre på dere. Så vil jeg også starte med å gi ros til Liv Signe for hennes utspill om at det er behov for en historisk økning av forsvarsbudsjettet. Det er bra, og det er virkelig på sin plass. Jeg håper også at landsmøtet vil gi sin klare støtte til en uttalelse som understreker dette behovet. Senterpartiet har i lang tid vist et stort engasjement for Forsvaret og Forsvarets betydning, og derfor er det nettopp vi som har løftet dette opp på et nasjonalt nivå. Dette handler om å sikre norsk territorium og norske interesser, og her står vi i Senterpartiet i fremste rekke. Med den nye sikkerhetspolitiske situasjonen som vi opplever nå, og de store investeringene Forsvaret står overfor, så er det særdeles viktig at forsvarsbudsjettet gis et skikkelig løft. Den senere tid så har vi sett den ene forsvarstoppen og tidligere forsvarstopper etter den andre har tatt til ordet for at det er viktig å få et stort løft. Jeg har selv besøkt veldig mange militære avdelinger det siste året og fått disse bekymringene. Dette må vi gjøre noe med, og vi som nasjon må ta det på alvor. Det vil vi også få se når forsvarssjefen legger frem sitt fagmilitære råd til høsten, og når den nye langtidsplanen for forsvaret skal utarbeides. Før den tid, kjære landsmøte, så er det viktig at det kommer tydelige politiske signal og vilje til å styrke dagens forsvarsbudsjett. Ikke noen land i verden har så stort areal å forsvare per innbygger som vi. Og vi har også 6-7 ganger større areal å forsvare på havet enn det landarealet vårt er. Og vi har NATOs grense mot Russland. NATO har som mål at et hvert medlemsland skal bruke 2% av BNP til forsvarsutgifter. Jeg er helt enig med Liv Signe når hun viser til at Norge må komme opp på NATOs 2%-mål så fort som mulig. Vi vet at dette vil kreve en økning i milliardklassen hvert år fremover, men det må vi som land være villige til å prioritere. Det handler om vår felles sikkerhet. Til slutt, kjære landsmøte. Så har Senterpartiet vært en varm pådriver for innføring av kjønnsnøytral verneplikt. Vi husker alle landsmøter for 2 år siden, der dette var en viktig sak. Nå må det også følges opp med praktisk tilrettelegging for jentene og sitt store inntog i forsvaret, og økonomiske rammer til dette. Her har Senterpartiet en viktig rolle, og her må stortingsgruppa være en aktiv pådriver. Da er det Katrine Klevland, deretter nummer 120, Terje Riis-Johansen.